Gratulerer så masse. Tusen takk. Si, hva følte du? Nei, jeg vet ikke helt. Jeg føler bare masse glede og ja, veldig godt egentlig. Litt sånn letta. Fått litt bekreftelse på at ting bra og ja, artig å vinne skirinn, ja. Fortell litt hvordan det har vært siden i våres fri og senere oppkjøring. Nei, det var jo en dårlig vår, og det var vel i mitt livs dårligste form nesten når jeg startet opptreningen til sesongen her, men det snudde seg fort og fått jobbet bra med det nye trenerteamet, og hadde det skikkelig artig med treninger gjennom sommeren og høsten, så det har gått gradvis oppover hele veien. For de som 12-13 år og har lyst til å vinne på beitestølen, hva skal de gjøre? De skal ut og kose seg og trene og ha det artig og skape et godt miljø rundt seg og ja, finne treningsformene de synes er artig, så kan de nå langt. Bortsett fra å løpe tur med fuglebikker, er det noe annet du gjør på fritida? Nei, foran hund, så er jeg godt fornøyd. Nei, det er ikke som skiløper, og i hvert fall i koronatida nå, så er det ikke så mye annet vi driver med. Vi prøver å få en god kjerne med folk rundt oss og forholde oss til dem og prøve å finne på noe artig når vi kan, men de fleste dagene er stå opp, trene, legge seg på sofaen ut og trene og så legge seg igjen. Så det er ikke så veldig spennende liv, men vi trives nå med det. Nå er det World Cup her i hvert fall om en liten måned, og det blir World Cup utover. Har du hørt noe? Hva skjer? Nei, jeg håper jo at jeg får gå World Cup. Jeg gjør det. Så, ja. Planen er å komme seg til Rjukan nå neste helg og prøve å få til det samme der. Så får vi se hva det holder til. Gratulerer så masse med seieren. Lykke til videre. Takk.